Kvadratrot. Kvadratrot av 9 är 3. Kvadratrot av 5 är 2,236 och oändligt många decimaler bakover här. Måten vi kan bevisa eller begrunda det här på är faktiskt att gå baklängs, nämligen att säga att 3 i andra, det är det samma som 3 gånger 3 och det är samma som 9. Och därför så är kvadratrota av 9 3. Alltså, hvis vi gånger den i andra så får vi 9. Vi kan gå baklängs här också och se att 2,236 prick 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 upphöjd i andra, det är samma som 2,236 prick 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 gånger 2,236 prick prick prick, och så gånger dessa två talen där, då får vi 5. Med andra ord, vi har här bevisat eller begrundat att kvadratrot av 5 är 2,236 och så vidare. Och ta kvadratrot av ett negativt tal, det går inte. Det har ingen lösning, ingen reell lösning. Det har ett lösningskomplexa tal, men det är inte tema i kursen här, så för vårt välkomna så är det här den tomma mängden, alltså det har ingen lösning. Regnereglene for kvadratrot. Kvadratrot, det er egentlig bare det her, altså det er en litt hipp måte å skrive opphøyd i en halv på. Nemlig, om vi har 3 opphøyd i en halv, så inntreffer det så ofte at vi har, eller matematikerne har introdusert et symbol som ser sånn ut, og dette er akkurat samme tingen. Om du skriver det på den måten, eller den måten, det er smak og behag. Og det er en tredje måte å skrive på, det er å si at ok, vi setter et toertall der, for å virkelig være klar på at det her er kvadratrot. Så hvis vi tar for eksempel da 3 i andre kvadratrot, for å begrunne den og eksemplifisere den regelen her, så kan vi jo bruke det faktum at 3 i andre kvadratrot, det sa vi jo nå, var opphøyd i en halv. Men det er det samme som at da skal toeren og en halv, den skal gange sammen i henhold til den potensregelen vi lærte i en tidligere video. Så det her blir 2 gange en halv. Og det blir jo det samme som 3 opphøyd i første, for 2 ganger en halv er jo 1, altså bare 3. Så det å opphøye noe i andre og så ta kvadratrot, det på en måte slår foran det her, og vi står igjen bare med 3-eren, av denne grunnen. Og vi kan gjøre det også den andre veien, hvis vi kaller det her 1 og den for 2, så dette her akkurat samme tingen, bare i forskjellig rekkefølge. Nemlig at her tar vi kvadratrot av 2, opphøyd i andre. Og da bruker vi igjen det faktum at kvadratrot av 2, det er bare en hipp måte å skrive 2 oppi en halv på i andre. Så bruker vi potensreglene vi lærte om i stad, nemlig at 2 oppi en halv gange 2, det er jo fortsatt 2 i første, som er 2. Med andre ord, vi ser rekkefølgen det her skjer på, spiller ingen rolle. Det er fordi at 2 gange 1, 2 ganger en halv, er det samme som en halv ganger 2, oppe i eksponenten. Så begge deler her gir samme svar, uansett om det er den ene rekkefølgen eller den andre rekkefølgen. Altså kvadratrot oppe i de andre, det slår hverandre ihjel, og vi står igjen bare med annen. Så la oss se på denne regneregelen, som sier det at for eksempel 3 ganger 2 kvadratrot, det er det samme som 3 ganger 2 opphøyd i en halv, om du vil. Og da sier jo regnereglene for potensregning at en halv skal både virke på 2 og 3. Så la oss gjøre det da. 3 opphøyd i en halv gange 2 opphøyd i en halv. Jo, men 3 opphøyd i en halv, det er jo kvadratrot av 3. Og det her er kvadratrot av 2.
Så da har vi vist den regneregelen. La oss se på den siste regneregelen her, og ta for eksempel 3 halve kvadratrot. Jo, men det jo det samme som 3 halve opphøyd I en halv. Men da kan vi jo se på det her som bare 3 ganger 2 opphøyd I minus 1 I en halv, for det at 2 opphøyd I minus 1, det jo samme som 1 over 2. Altså da kommer toeren I kjelleren. Og da kan vi bruke den samme regnereglene som før, nemlig at toeren skal virke på begge disse to tallene her, og vi får 3 opphøyd I en halv ganger 2 minus 1 ganger en halv. Ja, men det jo det samme som 3 opphøyd I en halv jo samme som kvadratrota. Og fordi at det står en minus der, så bare flytter jeg denne I kjelleren, og 1 ganger en halv jo selvfølgelig en halv, minus en halv, og da blir det 2 kvadratrot. Med andre ord, 3 halve kvadratrot over hele dyret, det det samme som å ta kvadratrot av den ene, delt på kvadratrot av den andre.